le aziende che vogliono investire non possono fermarsi mai, devono continuare a sviluppare i loro prodotti. Bedrifter som ønsker å investere kan aldri hvile på og det er forbruket. For hvis slagvolumet er høyt, er forbrenningskamrene store, og mer bensin enn vanlig blir sprøytet inn for å fylle dem. La oss sjekke umiddelbart om dette er sant. La oss komme opp i en marsjfart på 4500 turtall. Det er litt vanskelig å holde alle disse hestekreftene i sjakk. En liten berøring av gasspedalen endrer umiddelbart omdreiningshastigheten, kraften og farten. Men nå klarte jeg å finne turtallet jeg ønsket. 4500. La oss gi litt trim for å sette båten. Vi leser hastigheten 42 knop. Det totale bensinforbruket er 86 liter per time. 43 liter per time for hver motor i 42 knop, med turtall på 4500. Nei, denne motoren forbruker ikke mer enn de andre. Den forbruker mindre. Den har et naturlig drivstoffinnsug. Luftinnsuget er helt normalt, men går som en rakett. Kanskje takket være de fire kamakslene. To kamaksler per sylinderrekke, og med fire ventiler per sylinder. Motoren har et så høyt turtall at de har brukt en girkasseutveksling så høy som 1,75. Det er en girkasseutveksling sett på racerbåter.
5000 omdreining, 5200, 47 knop, 130 liter. Men hva skjer? Se her hva som skjer. Vi går i 47 knop, litt mindre, 46,9, men drivstoffforbruket går ned. I dette øyeblikket 124 liter i timen. Det er et elektronisk drivstoffinnsugningssystem som tilpasser forbruket for å spare drivstoff. Ja, det trengs drivstoff for å komme opp i en viss hastighet, men forbruket går ned når vi opprettholder samme hastighet. Det elektroniske drivstoffinnsugningssystemet reduserer det støkiometriske forholdet, mer luft og mindre bensin. Det er klart at hvis du vil kjøre fort, må du trykke ned gasspedalen og trekke opp trimmen. 6000 omdreininger, vi er rundt 55 knop, med et forbruk på 180 liter i timen. Det er mye vind i dag, dere hører det kanskje dere også. Derfor kan jeg enda ikke tillate meg å trekke opp trimmen. Jeg vil gjerne kjøre enda fortere. Vel, hva forventer dere av en kraftig motor? En høy akselerasjon, en stor fart, og sant er det, med Mercury flyr du.